Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. Vårt lange, flotte land fylt med fantastiske landskap, masse kultur og endelig av interessante historier. Alle har en historie å fortelle, fra mennesker man møter til steder man besøker. Og også husene som forlatt overalt. Jeg tror vi har alle gått forbi forlatte hus og begynt å stille spørsmål til oss selv om hvorfor det forlatt, og hvem bodde der, hvorfor har ingen flyttet inn igjen, og kunne jeg bodde der, pusset opp skikkelig fint og slått meg til ro. Det flere slike hus i Norge enn man klar over. Og går man inn på Instagram-profilen til dagens gjest, Britt Marby, vil du finne mange fantastiske, flotte bilder av forlatte hus rundt om i Norge. Spesielt i Nord-Norge. Velkommen, Britt. Takk for det. Veldig hyggelig at du ville ønske å ta deg tid til å være med på Fotopodden. Ja, som vi snakket om, vi reklamerer jo veldig ofte her det at fotografi en veldig fin måte å liksom utforske nye steder du kanskje ikke ville ha utforsket med mindre du ikke tok bilder. Og det prosjektet her jo egentlig en veldig sånn perfekt eksempel på akkurat den beskjeden da, som vi ønsker å promotere ut. Og jeg lurer på om det liksom noe som du... Når du ute og utforsker, gjør du liksom, det liksom litt glede bare å utforske på en måte hele tiden? Ja, altså for min del så startet det jo med langt tilbake i tid at jeg ble syk. Og det kan jo på en måte relateres litt til den pandemien vi står oppi nå. For jeg har en immunforsvarssykdom som gjør at jeg veldig allergisk mot veldig mye. Og da var det et tidspunkt hvor den sykdommen var... veldig aktiv da, sånn at for meg var det vanskelig å være i Oslo med all eksos og alt støv og parfyme på kaféer og så videre. Og da var jeg mye ute i skogen, og det var jo da jeg først fant, altså det første huset fant jeg jo da på en skogstur liggende langt, langt utenfor Alfarvei. Så det var jo selve den gleden ved å være ute og... gå ute med et kamera etter hvert, da, som ble inngangsportalen min til å finne disse fraflytta husa. Så det tror jeg absolutt. Jeg tenker jo at hvis man går på tur med et kamera, så går man jo på en måte på tur med mening. Da. Ja, du har øynene oppe på en helt annen måte, at du utforsker mye mer. Jeg sier alltid ofte at når man sier du drar på ferie et sted og har med kamera, så en fotograf bruker ofte 3 ganger lengre tid fra å komme seg fra A til B. Enn en vanlig person, ja, fordi vi bare stopper å ta bilder av ting hele tiden. Ja, jeg hadde veldig aktivt med kameraet mitt på bryllupsreise, som var biltur i Nord-Norge. Og det kan jo være en tålmodighetsprøve for de som må være med på sånne ting. Det må man jo absolutt si. Det beste jo når man reiser da med en annen fotograf, hvor man har den der usnakkende kommunikasjonen at nå skal man bare stoppe fordi nå lyset så fint, og så står man og tar bilder i en time. Ja, ikke sant? Det et veldig godt poeng. Men når du ser disse forlatte husene, hvilke spørsmål det som på en måte dukker opp i hodet ditt da? Det mye av det, liksom sånn, hva historien bak, og hva grunnen til at det forlatt og sånne ting? Ja, det jo egentlig det. Altså, noen hus vil man jo automatisk forstå hvorfor forlatt, fordi de ligger så... feil til i forhold til det livet vi lever i et moderne samfunn. Så da tenker man jo at selvfølgelig dette forlatt. Her er det ikke lett å bo i den tiden vi bor i, da, hvor man stiller krav til arbeidsplass og internettilgang og sånn. Men det jo det som på en måte trigges, jo ofte da, hvorfor. Hvorfor ble det forlatt? Hvem har bodd her? Hvem har sovet på det soverommet her? Liksom? Og hvis det, særlig hvis man får komme inn og se rester av ting som står i skap og er i skuffer og sånn, så blir man jo veldig nysgjerrig på liksom, hvem har vært her. I mange hus så kan man jo finne medisiner, for eksempel. Det jo sånn som ofte står igjen. Og da ser man jo gjerne navn og ikke sant, dato for når medisinen skrevet ut. Da. Sånn at det jo de der små detaljene, tenker jeg, på mange måter som trigger nysgjerrigheten veldig, da.
Ja, altså jeg har jo sett noen av de bildene som du har tatt også. Når du kommer deg inn i huset også, så er det jo til og med masse møbler og sånt forlatt også. Det kan virke som om de på en måte har bare forlatt huset litt sånn i farten. Ja, og det, i mange tilfeller så har de jo det. Jeg var inne i et hus i Lofoten, hvor jeg fikk kontakta med han som eide huset. Og som han sa at hun som bodde der, hun bodde jo alene, ble tidlig enke. Og så satt hun ved kjøkkenbordet en morgen og følte seg litt dårlig form. Så hun tok oppvasken og drakk en kopp kaffe og tok på seg kåpa si og gikk ut av døra og dro på legesenteret, legekontoret da, som det sikkert heter, og fikk et massivt slag. Og kom jo da aldri tilbake til huset igjen, og hun havna vel på sykehjem noen år da, før hun døde. Og da ble jo det huset, altså da dro hennes sønn da, og tok ut det han ville ha. Og så ble huset bare lokka, de lokka bare døra, det var jo Lofoten, det var ingen som gikk inn i huset der liksom. Og så solgte de vel tomta til naboen som hadde det som sauebeite. Og så ble bare huset stående med hennes klær, og så når jeg kom inn der så hang det en kjole på en kleshenger på soverommet, og sengetøyet lå fortsatt på senga, og det lå ukeblad rundt omkring i huset. Så det er jo en veldig spesiell opplevelse. Når det er sånne tilfeller da, hvor de faktisk bare har gått ut døra og lokka igjen etter seg. Er det ofte en grunn til at hus blir forlatt? Det er liksom, ja, at noen ikke har noen som, det er noen som arver det, men ikke vil ta vare på det, kanskje flyttet fra Nord-Norge for eksempel, eller hva er på en måte liksom de generelle grunnene? Det er jo, nå driver jeg jo ganske mye research i forhold til at jeg jobber med en bok, hvor jeg skal ha med stort sett bilder da, av huset, men også en liten tekst som sier noe om de som bodde der da det liksom fortsatt var et hjem. Da. Og da har jeg fotografert et hus som ligger på en paradisisk strand med fjell bak, altså selvfølgelig da i Nord-Norge. Altså det er så fine omgivelser at du blir helt sånn, selv jeg blir, som har bodd i Nord-Norge i flere år, blir liksom slått i bakken av hvor fint det er. Og det huset er forlatt. Og når jeg snakket med eieren av huset, så sier han, ja, hvorfor ble det stående, liksom? Og sånn. Nei, det var 30 arvinger. Åja. For det var jo ikke testamentert til noen, eller det var ikke liksom bestemt at det skulle gå til eldste sønn, eller, liksom, for det var jo vanlig før. Så der var det jo 30 slektinger som sto som eiere, og da er det jo veldig vanskelig å bli enige om hva man skal gjøre. Det er ikke sikkert alle har lyst til å selge det ut av familien, og så er det kanskje noen som har lyst til å kjøpe det, men de har ikke råd til å kjøpe ut 30 stykk. Så det ble jo bare stående til forfall, og så nå er det jo da brent ned. Da. Så, og det har jo skjedd med veldig mange av de husene jeg har fotografert, at de eksisterer jo ikke lenger annet enn på bilder. Da. Fordi de har blitt revet, eller tatt av en vinterstorm, eller blitt øvelse for brannvesenet. Så jeg tror jo, sånn som når jeg undersøker ting, så er det jo veldig ofte en arvestrid, eller en altså uenighet mellom slektninger, eller beliggenhet i seg selv. Eller at eier en eller annen gang har planer om å sette det i stand, eller at barn skal arve det for å ha det som feriested på sikt. Det er jo ofte sånne årsaker til at det står tomt da. Ja, jeg kan se for meg at det liksom er ja, generelt grunn, ja. Mye, ja, kanskje litt krangel med neste generasjon og uenigheter der. Ja. Men det jeg egentlig lurer på, jeg har jo vært i Lofoten selv, og det er jo helt magisk å egentlig bare kjøre rundt. Man kan jo kjøre rundt der i timesvis og bare utforske og titte og stoppe og ta bilder. Er det på en måte sånn du pleier å jobbe, eller gjør du mye research med tanke på området du ønsker å dra, eller får du liksom tips om forlatte hus som blir stående, eller hvordan er det du finner disse husene? Altså det jeg liker da, det er jo bare å kjøre timesvis, og bare lete. Det morsomste er jo hvis man da finner for eksempel resten av en gammel port, og så er det bare kratt og forvokste trær, og så tenker man, ja, kanskje det er noe her, og så rusler du liksom opp en liten bakke, og så plutselig så finner du da et hus, ikke sant, som har stått forlatt i 30-40 år. Den følelsen, det kicket der liksom, det er sikkert min type fallskjermhopping da, altså det er helt utrolig. Så det er jo det jeg liker best, men
etter at jeg fikk flere følgere på Instagram og har fått litt mer oppmerksomhet, så har jeg fått veldig mange tips. Og selvfølgelig, det gjør jobben min veldig mye enklere enn å kjøre 8-12 timer på grusveier uten mange ganger å finne noen ting. Så at når jeg får tips, så setter jeg jo kjempestor pris på det. Men sånn, hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg jo de husene jeg finner selv på en måte er de morsomste, da. Men det er jo ikke nødvendigvis de husene som er de mest spektakulære, fordi de jeg får tips om er jo ofte de husene som folk, altså vanlige folk, legger merke til, da. Så de er jo kanskje litt større og litt mer spesielle enn de jeg finner selv. Ja, men så har det jo også litt med, tror jeg, da, at, den der, at du har strevet for å finne det. Så da er belønningen så mye høyere, på en måte. Det er nettopp det. Og så er det jo, bruker jeg jo en del Google Maps da, på å sitte. Altså nå har du jo Google Street View, det er jo kjempekjekt. Så da, hvis jeg planlegger en, altså jeg må jo si at mange av feriene går jo til å kjøre på litt sånn i grisgrendte strøk og på veier man ikke egentlig ville kjørt. Og da kan det hende at jeg kjører den strekningen på Google Street View da, hvis Google-bilen har vært der. Og hvis det er enda mer grisgrendte strøk, så kan jeg gå inn på satellittview på Google og se etter gamle forfallende tak. Men da hender det jo veldig ofte at man kommer frem til en låve eller et uthus eller, ja. Så jeg foretrekker fortsatt det å rett og slett bare kjøre. Ta med matpakke og niste og termos med kaffe og sette seg i bilen og kjøre. Ja, du gjør det liksom bare for gleden. Gleden av å gjøre det, gleden av å være ute og gleden av å utforske. Ja, og så blir det jo en sånn, for meg blir det en sosial ting da. Jeg har ikke lappen, sånn at jeg kan ikke kjøre selv, så jeg må alltid ha med meg noen. Så da blir det jo liksom at man drar på tur da, koser seg og er sosial, og jeg har blitt kjent med mange som liker å drive med det samme, og har jo vært på tur med en del av de. Så da får man jo liksom noen å dele opplevelsen med, og så er det jo heller ikke trygt å dra alene. Jeg har jo hatt noen nær falle gjennom gulvet og nær få takstolp i hodet opplevelser, sånn at man skal jo alltid være to når man drar. Si du finner et hus, men så tenker du at været den dagen ikke er det optimale eller noen sånne ting. Er det noe du tenker på når du tar bilder ofte? Og så kommer du tilbake igjen da, på en litt finere dag for eksempel? Sånn som på bryllupsreisen min, da, så var det jo, tror vi hadde 6 dager med strålende sol og knallblå himmel. Altså drittvær da, som jeg kaller det. Og en dag med liksom det vi da kaller brittvær, som er fotovær. Sånn at ja, jeg må jo ha riktig vær og riktig lys. Og det gjelder jo spesielt kanskje når jeg fotograferer inne, fordi jeg bruker jo ikke noe annet enn det naturlige lyset. Og hvis det da er sol, og man skal fotografere inne, så ødelegger jo det fullstendig for alt av bilder inne i huset også. Da. Så jeg har jo noen hus jeg har dratt tilbake til, ja, i hvert fall 10-tals ganger for å få det i riktig, både vær og årstid. Altså, det er jo stor forskjell på om man fotograferer et hus på vinteren, hvor taket for eksempel er dekket av snø, eller om høsten, når høstfargene på en måte gjør at huset popper litt ekstra. Da. Altså forfallet i huset blir jo forsterket av forfallet i naturen. På en måte. Så det er jo kanskje det som spiller størst rolle for meg, da. Hva man har av vær og lysforhold, egentlig. Har du noe et favoritthus? Ja, jeg har det. Det er et hus som jeg kaller Petra-huset. Altså, det kan nesten ikke forklares, det må liksom ses og oppleves. Men det ligger ytterst i et lite fiskevær i nord, og det har blitt bygd på i flere epoker, så det er sånn skikkelig kråkslott. Med 3 etasjer, jeg tror det var 28 rom, og en egen sånn fløy for tjenestefolket. Og dette var jo da et overklassehus på mange måter. Da. Og første gang jeg opplevde det, så man blir litt sånn slått i bakken når man finner noe som er så stort og massivt, som er så forfallent. Og så fikk jeg jo kontakt med eier, og fikk lov til å komme inn, og det står jo med masse møbler. Og dette er jo ikke
Dette er jo ikke liksom husmannsmøbler, dette er jo finsnekkerier, ikke sant? Ting som er bygd til huset. Det er malerier i taket, det er etasjeovner i hvert rom. Altså det er helt sånn, ja. Så det huset vil jo på en måte alltid være det mest ekstraordinære huset jeg har funnet i Norge. Til jeg finner det neste. Men det er veldig spektakulært, og i og med at det er på en måte såpass, det er såpass forfallent, men det er fortsatt i så god stand at det er liksom ikke, det har ikke gått over til å bli en ruin på en måte. Det er langt derifra, det er fortsatt et hjem. Altså du ser, når jeg viser bilder av det på Instagram, så sier folk det kan jo jeg redde, og noen må redde det liksom, og jeg kunne bodd der, fordi det er så mye et hjem fortsatt da. Det står jo bilder på skjenken og ikke sant, så jeg tror det er kanskje det mest spesielle sånn sett. Mens når jeg jobber med boka nå, så driver jeg jo nøster opp i historier rundt huset. Og da får man jo på en måte andre favoritter i forhold til hvilke historier som berører mest, da. Jeg snakket jo nettopp nå med en mann på, han må jo nærme seg 90, som har et forlatt hus som står også i Nord-Norge, da. Og som han sa, grunnen til at huset står forlatt er at under krigen så hadde de militærøvelser, altså tyskerne hadde militærøvelser og sprengt ut bunkerser og sånn, sånn at grunnmuren i huset er så skadd at huset ikke lenger er trygt å bo i, da. Og han bodde jo midt i en, han hadde russerfangeleir på ene siden av huset, og så hadde han en tysk leir på andre siden av huset, og hagen dem så var minelagt, og, ikke sant? Og få de historiene da, hvor en guttunge liksom har opplevd tortur av fanger og ikke kunne leke fritt på grunn av minefelt. Han har sett soldater bli skutt. Ikke sant? Det er sånn, det er så sterke opplevelser. At det huset blir jo veldig spesielt for meg, da, gjennom at de historiene er så spesielle og så unike. Så, og så blir jeg jo veldig sånn, altså at han vil fortelle de historiene til meg. Da. Dette er jo ting han helt tydelig sliter med å snakke om, selv så mange år senere. Så at han ønsker å liksom stole på meg med sin historie, er jo også noe som gjør at det blir en spesiell opplevelse. Det virker jo på en måte litt sånn synd da, at på en måte, ja, når husene blir på en måte liksom falleferdig, og til slutt liksom forsvinner, så forsvinner litt av historien der også. Det gjør jo det, og det er jo en av grunnene til at jeg måtte brenner så veldig for det jeg driver med nå, da. Fordi det er jo en kulturhistorie som ligger der, som på en måte går tapt, hvis ikke man dokumenterer den. Så jeg tenker jo at dette er jo noe som noen burde jo ta tak i det. Dette her burde jo bli en slags dokumentarserie eller et eller annet. Det der med å dokumentere forlatte hus, og dokumentere historien og hvorfor det ble forlatt og alt det, før disse husene forsvinner, da. Før menneskene forsvinner. Ja, så hvis det er noen der ute som... Ja, NRK for eksempel. Ja, jeg bare ringer, jeg er tilgjengelig. Da er det bare å ringe Britt, vet du. Så hjelper hun. Gå litt tilbake på det som du sa i stad med at noen sender meldinger og ønsker å redde husene og sånne ting. Jeg kan se for meg at veldig mange tenker at de har lyst til å gjøre det, men jeg bare er nysgjerrig på om det er noen som faktisk liksom har tatt det steget og begynt å renovere noen av de husene som de har sett på profilen din. Ikke enda, men jeg kjenner en, jeg har blitt veldig god venninne med en som redda et hus rett etter at jeg hadde vært der og fotografert det. Jeg tror det var snakk om noen uker etter at jeg var der og tok bilder av det, så hadde hun endelig fått lov til å skille ut tomt. Det er jo en byråkratisk prosess man skal gjennom. Og jeg skal ikke bruke stygge ord, men det er en lang prosess. Og hun hadde holdt på i 10 år for å få lov til å skille ut tomt og gjøre om det forlatte huset til en fritidsbolig. Sånn at hun har jeg hatt en del kontakt med, og hun er veldig ivrig på å redde andre hus, da. Så det finnes jo noen sånne ildsjeler. Nå skal jeg møte noen den helgen her, som har lyst til å være med og se på et av husene jeg har fotografert, fordi de også er på utkikk etter et
gammelt hus å redde. Sånn at det skjer jo ting når huset får oppmerksomhet. Så jeg tror nok at den prosessen vil komme til å skje etter hvert, at noen redder et hus fordi de har sett mitt bilde av det, eller sett den oppmerksomheten som jeg gir det. Og det er jo en av de tingene som kanskje er viktig for meg, at folk begynner å sette pris på disse husene. Og at de som eier de kanskje skjønner at det går an å legge det ut for salg. Altså det de kanskje tenker på som et gammelt falleferdig hus, kan potensielt være et hjem eller en fritidsbolig for noen andre da. Ikke sant, og det jeg vet ikke om det er på en måte jeg som har blitt eldre, eller om det er en trend som har skjedd nå, men jeg føler jo at flere og flere ønsker å komme seg litt vekk fra storbyene. Ja, men det tror jeg absolutt. For altså, småbruk er vel et av de mest søkte ordene på finn.no, og jeg blir jo kontaktet av folk som lurer på om jeg vet om et sted de kan kjøpe. Problemet er at de har blitt kontaktet av folk, de har bodd på helt feil side av landet. Sånn at, for jeg har enda ikke vært noe særlig på Sørlandet og på Vestlandet, og det er der jeg liksom har fått henvendelser da. På folk som er ute etter å kjøpe gjerne noe som er skikkelig slitent og forfallent, som de kan pusse opp. Da. Jeg tror absolutt at det er på en måte litt i tiden, og man ser jo at interessen for fraflyttet hus og det å fotografere de og dokumentere de har jo også økt. Ja, så det er også en stor trend i USA, så vidt jeg har forstått. Ja, og man skal kalle det trend, det er jeg litt sånn usikker på, fordi det er jo en ting man har holdt på med i lang tid. Men det er jo stort i USA, det er mange som holder på der. Miljøet der er jo større enn det er i Norge, men det er jo også et stort miljø her i Norge, og i Europa og Asia er jo også på vei, liksom. Sånn at, så det er absolutt en ting som kanskje får mer oppmerksomhet da, fordi man har sosiale medier som sprer disse bildene og folk blir begeistret, og så er det flere som tenker at dette kan jo jeg gjøre også. Det er jo på en måte en hobby som ikke krever altså en krever jo ikke noe liksom. Med de mobilkameraene man har nå, så trenger man jo ikke et bra kamera nesten engang for å ta bilder. Er det mange i utlandet som viser interesse også for liksom det norske landskapet og sånne ting som du viser frem? Jeg får veldig mange rare meldinger fra folk, spesielt i USA. Da. Men også en del europeere som bare virkelig ikke kan fatte at man kan bo så avsidesliggende, og at ikke folk vil bo der. Måte. Og da føler jeg litt sånn ansvar da, for å begynne å forklare at ja, men du skjønner at dette stedet her ligger så inneklemt mellom fjellet at det er ikke mobilsignaler der engang. Liksom. Hvordan skal du, altså ja, en hytte, greit, men hvordan skal du bo der uten mobil og uten internett og uten innlagt vann og strøm? Ikke sant? Og så er det jo noen steder så jeg fotograferer jo, jeg lager jo på en måte en historie, sant? Så hvis det ligger et lite sentrum med en kafé og en butikk og en bensinstasjon til høyre i bildet, så kropper jo jeg bildet sånn at det ikke blir med i bildet, og det er det jo mange som på en måte ikke tenker på da, sånn at de er sånn, åh, tenk så ensomme de må være der helt ute alene, og jeg bare, ja, nå ligger det en barneskole 50 meter ved siden av huset. Ja da, så det er jo også en, altså jeg lager jo på en måte en litt sånn illusjon da, om at det kanskje ting ligger liksom enda mer utenfor allfarvei og isolert enn det det faktisk gjør da. Jeg får mange mennesker som deler personlige historier. Mange eldre menn spesielt, som sender meg meldinger og snakker om ting som er vanskelig i livet sitt. Og det tror jeg vel kanskje er fordi jeg toucher inn på noe som er nostalgisk og som berører de følelsesmessige. De føler at de kan betro seg til meg. Da. Og så får jeg jo mange som har lyst til å flytte til Norge, som spesielt har lyst til å flytte til Nord-Norge, og har overhovedet ingen formening om at der er det mørkt 2 måneder i året, og at det er vinter 5, 6, ofte 7 måneder i året. Så jeg prøver liksom å realitetsorientere de litt, da, men så tenker jeg at man må jo få lov til å drømme også. Så. Ja, det har vært mye kampanjer de siste årene som promoterer Lofoten.
kanskje litt urealistisk, for å si det sånn. Ja, det kan man jo si. Jeg var jo der 2 ganger i 2020, og det var jo når det var fint vær, så er det jo helt fantastisk. Det er det jo absolutt himmelsk, men det er jo ikke hver dag det skjer. Nei, altså nå har jeg bodd 3 år i Harstad, og i går solgte vi huset vårt og flyttet sørover. Og det er jo... Det er jo mye som er årsaken til det, men jeg må jo si at mørketiden, altså 2 måneder med nesten totalt mørke, det er veldig tøft for en som kommer sørfra. Og det gjør jo også noe med... Alle snakker jo om mulighetene for å fotografere nordlys, som jo for øvrig var årsaken til at jeg oppgraderte til et fullformatskamera når jeg flyttet nordover. Men de forteller jo ikke at stativet ditt blåser over endene på grunn av vinden. Og når det er uvær, altså vi hadde jo ikke klar himmel på 2-3 måneder nesten forrige vinter. Og da får man jo ikke fotografert noen ting, for da er det jo bare mørkt. Og så er det jo all snøen gjør jo at det er vanskelig å komme seg til steder. Altså forlatte fraflyttet hus ligger jo ikke ved måkte innkjørsler, sånn at man må jo tråkke i snø, og når det kommer 4 meter snø, da blir man jo støkk da. Så da summa summarum av andre ting også, så kjente jeg jo på at det er helt fantastisk i Nord-Norge på sommeren og på høsten, men jeg synes det er tungt på vinteren, og jeg er imponert over de fotografene fra Nord-Norge som Stian Klo for eksempel, og Even Trygstad, sånn som får til det der, altså, å komme seg ut i vær og vind og få tatt de fantastiske bildene som de tar. For det er kanskje den største utfordringen jeg har møtt på som fotograf, det å takle den vinteren. Ja, all respekt når man, til de som klarer det, når du ser og du skjønner forholdene, og du skjønner hvor vanskelig det kan være å ta bilder der, og så ser du da resultatet da. Det er litt den sånn som vi gikk tilbake til da, bare sånn hvor strevet, jo høyere strev, jo større belønning på en måte. Det ligger litt rann i det. Og det må jeg jo si, jeg hadde jo bare et sånt billig, dårlig reisestativ første gang jeg skulle fotografere nordlysbilder, og det gikk jo så dårlig at jeg faktisk frøs fast fingrene mine i stativ. Sånn at så man skjønner jo ganske kjapt da, at punkt 1, man må liksom ha man må ha utstyr i orden, men man må også måtte være klar over at her offrer du liksom ganske mye for å få tatt det nordlysbildet. Så jeg tenker sånn, når det er 15 minus og det blåser 25 sekundmeter og du skal stå der ute og vente på at det nordlyset skal komme fordi det endelig er en dag med klarvær liksom, det ja, jeg var ikke helt da trives jeg bedre i en bil 6-7-8 timer på landeveien. den skjønner jeg veldig godt. Jeg husker sist jeg var der oppe også, så var det jo meldt enormt klart nordlys. Altså veldig, veldig, veldig bra. Det var liksom var på NRK på nyheten at man nesten kunne se nordlys i Oslo på steder der og sånne ting. Og vi bare, ok, dette blir veldig, veldig bra. Dette gleder vi oss til. Vi skal liksom ut på kvelden og ta en titt. Overskyet. Så å si hver eneste kveld, og så var det en kveld hvor det var litt klar himmel, og da fikk vi se litt grann da. Men det var jo, og jeg kom også opp dagen etter. Det var en av de beste helgene hvor det liksom det strålte, hele himmelen strålte med nordlys. Så kom jeg dagen etter. Ja, så det var sånn, man kan ha veldig uflaks da. Så det er det de sier der oppe, de som jeg kjente der oppe, med tanke på det å fotografere nordlys, og det å fotografere liksom egentlig hva som helst, og det å oppleve Lofoten, det er at du må være der lenger. Mye lenger enn det du hadde regnet med da. Nei, jeg hadde jo en sånn her utopisk forestilling om at nå skal jeg fotografere masse forfallshus i nordlys. Liksom. Det skulle bli så bra, fordi det var jo ofte da, liksom, månen skulle skinne på huset, og så skulle, at jeg hadde jo de vyene. Altså, for å si sånn, jeg har enda til gode å fotografere ett forfallshus i nordlys. For det bare det å liksom kjøre hele veien ut et hus og omtrent grave seg fram i snøen for å komme nært nok og så og vente på det nordlyset uten å få fryse av seg fingrene. Det er tøft med de som får det til, altså. Jeg beundrer de. Ja, absolutt, absolutt.
Jeg gleder meg til du får det bildet. Det gjør jeg. Ja, ikke sant? På dine veien. Jeg gleder meg til å se det, absolutt. Jeg har ikke gitt opp enda. Nei, ikke gjør det, ikke gjør det. Det skal en god porsjon flaks til også, tror jeg. Det skal det. Det skal det, absolutt. Og så til slutt, så du snakket litt om denne boken som du jobber med nå. Hvordan går det med den? Har du noe dato og sånne ting? Når er det vi kan forvente den? Ja, hvis alt går som det skal, så kommer den i september. Men nå er jo, altså alt er jo litt usikkert nå, men jeg håper jo liksom at det er mulig å ha lansering og sånt nå i september, og at ikke at vi snart får bukt med dette viruset. Men det avhenger jo litt, nå sitter jeg i den prosessen, jeg er ferdig med å fotografere og jobbe med tekst. Da. Så jeg har jo en ringeliste som et langt vondt år, så det avhenger jo veldig av de menneskene jeg ringer til, og at de har gode historier, at jeg da blir ferdig i tide. Så jeg har en frist nå på å levere tekst og bilder, alt ferdig skrevet og fotografert og redigert 12. mai. Da. Så det blir lange timer foran dataen. Det går jo i, nå redigerer jeg jo samtidig som jeg ringer og intervjuer folk. Da. Så det blir spennende å se om jeg blir ferdig, men hvis det fortsetter sånn som det gjør nå, så ligger jeg godt an. Tusen takk for at du tok deg tid til å være med. Veldig, veldig interessant prosjekt. Ja, tusen takk for at jeg fikk være med. Det var veldig koselig. Jo, veldig, veldig hyggelig. Og så, ja, sjekk gjerne ut Britt Maries på Instagram og nettside og sånne ting. Og så når boka kommer ut, så gleder vi oss veldig til det. Tusen takk for at du tok deg tid, og så ses vi i neste episode.